Simplex-algoritmen, også kalt hjørneløsningsmetoden. Dette illustrerer hjørneløsningsmetoden. Simplex-algoritmen er en matematisk teknikk innen optimeringsteori for numerisk løsning av lineærprogrammeringsproblemer, også kalt LP-problem. Altså, LP står for lineærprogrammering. Numerisk betyr altså tallmessige løsninger. Simplex-metoden er en komplisert algoritme som mange av dere kommer til å lære mer om senere i studiet. Men allerede nå så kan vi nok matematikk til å løse et enkelt optimeringseksempel. En litt forenklet og kort beskrivelse av Simplex-algoritmen er hjørneløsningsmetoden som vi nå skal se på. Eksempel på Simplex-algoritmen eller hjørneløsningsmetoden, altså kalt LP-problem. La oss se på bedriften Møretank sitt optimeringsproblem. Møretank er en bedrift som lager varmtvannsbedere, sånn som dette. Slik er produksjonen. De produserer to typer varmtvannsbedere, type 1 og type 2. Da er det hensiktsmessig å definere beslutningsvariabler, nemlig følgende. X1 er antall varmtvannsbedere som produseres av type 1. X2 er antall varmtvannsbedere som produseres av type 2. Anta at inntekten i, som er en funksjon av X1 og X2, til bedriften er gitt ved i av X1 og X2 er 350x1 pluss 300x2. Dette betyr at i er altså en funksjon av både x1 og x2. Det ser vi her og her. Det er altså to variabler. Denne inntekten skal maksimeres. Vi ønsker å få størst mulig inntekt, og der kommer optimeringen inn i bildet. Vi skal optimere, i dette tilfellet maksimere, inntekten. Men Møretank har begrenset med ressurser. Møretank har kun 200 pumper. De har 1566 arbeidstimer og 2880 desimeter med røret tilgjengelig. Altså, vi skal optimere, i dette tilfellet maksimere, inntekter, men under begrenset ressurser. Varmtvannsbrederne trenger én pumpe hver, både type 1 og type 2. Det tar 9 timer å lage type 1, og det tar 6 timer å lage type 2 varmtvannsbedere. Det trengs 12 dm rør til type 1, og det trengs 16 dm rør til type 2. Så dette er informasjonen vi har fått, som er altså begrensningene eller restriksjonene som Møretank har. Disse restriksjonene, altså begrensningene, kan man angi som lineære kombinasjoner av beslutningsvariablene, som er altså X1 og X2, det er beslutningsvariablene. For bedrifter kan bestemme hvor mange de vil produsere av de to forskjellige typer. Restriksjoner. 1X1 pluss 1X2 må være mindre enn 200 fordi at de har bare 200 pumper. Se på dette her. Varmtvannsbedrene trenger én pumpe hver. Det var det vi oppga på forrige slide. Og det betyr at type 1 må ha én pumpe, og også type 2 må ha én pumpe. Så derfor det er forklaringen til den eneren der.
Og vi må ha mindre enn 200 pumper, for det var det de hadde på, som begrensning. Så da ser vi at denne setningen her, teksten her nå, har nå blitt transformert til matematikk via denne ligningen. Så antall arbeidstimer, så er det 9x1 pluss 6x2 er mindre eller lik 1566. Så er spørsmålet, hvor kommer det fra? Jo, la oss se. Det tar 9 timer å lage en varmtvannsspreder av type 1, og det tar 6 timer å lage en varmtvannsspreder av type 2. Derfor, den 9 timen der, type 1, er den koeffisienten der 9 ganger x1, som er antall varmtvannsspreder av type 2. Og det tar 9 timer å lage hver av dem. Og det tar 6 timer å lage hver av dem av type 2. Altså 6 ganger x2, fordi at x2 det er antall varmtvannsspredere som de bestemmer seg for å lage av type 2. Og hver av dem tar 6 timer. Og da må de holde seg innenfor 1566 timer, for det var det den arbeidstimen de har tilgjengelig med den arbeidsstokken de har. 12x1 pluss 16x2 må være mindre eller lik 2880, og det dreier seg om rør. Jo, for på forrige slide så sa vi at det trengs 12 decimeter rør av type 1, og vi sa at det trengs 16 decimeter rør av type 2. Derfor, vi har 12 her nå, som er denne koeffisienten, og vi har 16 her, som er denne koeffisienten. Og det betyr at vi bruker 12 decimeter rør, og vi produserer x1 antall varmtvannsspredere av type 1. Og vi bruker 16 decimeter rør for hver av de x2 antall varmtvannsspredere vi produserer av type 2. Og vi har totalt 2880 decimeter rør. Det er det som er begrensningen vår, det er det som er restriksjonen vår. Så har vi en restriksjon til, nemlig at x1 må være større eller lik 1, for vi kan ikke produsere negativt antall varmtvannsspredere. Det må være positivt. Og x2 likedan, x2 må være større eller lik 0. Da har vi samlet restriksjonene som x1 og x2 beslutningsvariabler må holde seg innenfor. Inntekten i av x1 x2 er gitt av ligning 334, som er denne ligningen. I av x1, x2 er 350 x1, 300 x2, og den skal maksimeres, altså inntekten skal maksimeres under restriksjonene beskrevet av ligning 335, altså av følgende restriksjoner. Disse som vi hadde på forrige slide. Så den skal bli maksimal under disse begrensningene. Det er oppgaven. A. Man kan vise matematisk at løsningen til et lineærprogrammeringsproblem inntreffer et sted når ulikhetene er likhet, det vil si i ett av hjørnene. Og dette faktum skal vi bare ta for gitt, for det er komplisert matematisk å bevise det, så vi skal bare ta dette for gitt, og vi får det oppgitt. Det betyr at løsningen inntreffer når en eller flere av ressursene er helt brukt opp. Så siden vi vet at løsningen er i en av hjørnene, det er forklaringen til at vi også bruker hjørneløsningsmetoden som navn på simplex-algoritmen. Siden løsningen til lineærprogrammeringsproblemet inntreffer et sted når ulikheten er likhet, gjør om ulikhetene til likheter og løs restriksjonene x2 som funksjon av x1. Altså, vi blir bedt om å løse x2 som funksjon av x1. Dette er analog til å skrive f av x, der vi har en funksjon f som er en funksjon av variabelen x.
Men her skriver jeg altså ikke f, men jeg skriver x2 i stedet for. Men dette kan du si er på mange måter det samme. Bare annen notasjon. B. Plott altså tegn alle restriksjonene i en og samme figur. Bruk x2 på y-aksen og x1 på x-aksen. Så altså det de ber oss om er x1 der og x2 der. Skraver det området i figuren som tilfredsstiller alle restriksjonene. D. Dette linjærprogrammeringsoptimaliseringsproblemet kan løses grafisk, altså ved figur. Indiker på grafen hvor alle hjørneløsningene er. Les av alle hjørneløsninger og regn ut tilhørende inntekt i. Hvilken kombinasjon av x1 og x2 skal gi maksimal inntekt i? Da har vi oppgavene. La oss løse dem. Løsning. Oppgave A. Løsning. Gjør om ulikhetene til likheter. Da har vi dette opprinnelig, så da har vi ulikhet her, og da omgjør vi den til likhet. Vi har altså ulikhet her, så omgjør vi den til likhet. Og vi har ulikhet her, og så omgjør vi den til likhet. Fordi vi vet at løsningen ligger på ytterpunktene, altså på et hjørne. Derfor kan vi skrive likhet der, der og der, i stedet for ulikhet. Så dette var steg 1. Så skal vi løse x2 som funksjon av x1. Altså, da ønsker jeg å få x2 på ene siden av ligningen, og alle x1-ene på andre siden av ligningen. Og for å gjøre det, så ser vi at x2 er jo på rett side, så vi må bare flytte over denne på andre siden. x2 er jo på rett side, så vi bare flytter x1 med 9-en inkludert over på andre siden. x2 er jo på rett side, men vi flytter bare dette leddet på andre siden. Da får vi x2 lik 200 minus x1. 6x2 lik 1566 minus x1, og så 16x2 her lik dette. Men nå ønsker vi å få x2 alene, så hvis vi deler på 6 på venstre sida, så må vi også dele på 6 på høyre. Og det samme her, da må vi dele på 16 på venstre for å få x2 alene. Det er det vi ønsker. Og da må vi også dele på 16 her og dele på 16 der. Legg merke til en liten detalj om vi setter en stor brøkstrek der på alle, eller om vi deler på 16 på hver enkelt. Det blir det samme. Det kjenner vi igjen fra regnereglene for sum av brøkene. Så, derfor så ser vi at denne her er jo riktig allerede. Så når vi deler på 6 der og deler på 6 der, så får vi x2 alene, og 1566 delt på 6 blir 261, og 9 sjettedeler blir 3 todeler. Så har vi 2880 sekstendeler blir 180, og 12 sekstendeler er det samme som 3 fjerdedeler. Da har vi gjort det vi skal, nemlig løse x2 som funksjon av x1, og dette er jo da på samme formen som f av x2, som vi bruker litt mer familiær med når det gjelder notasjon. Mens her har vi da egentlig x2 som funksjon av x1. Så da ser vi at f-en spiller rollen som x2, og x-en spiller rollen som x1. Så dette er bare notasjonsmessig litt forskjellig, men det er tilsvarende uttrykk. Så, nå skal vi plotte dette her, altså plott alle restriksjonene i en og samme figur, og da får vi som vist her nå.
Vi så at vi hadde x2 er minus 200 x1, så det er altså denne funksjonen som gir den røde linja. Så ser vi at vi har x2 lik minus 261 og så videre. Det er altså denne, og det gir den blå linja. Og til slutt, den grønne, x2 lik 180 og så videre, er denne grønne. Legg merke til en ting. Nemlig at her har vi en funksjon f av x lik på formen ax pluss b. Altså at denne røde her nå er på formen f av x lik ax pluss b, altså en lineær funksjon. For i det tilfellet så ser vi at a-en vår i vårt tilfelle, det er koeffisienten som er foran variabelen x1, så det er i vårt tilfelle minus 1. Og b-en her nå, i vårt tilfelle, det er lik 200. Altså, den røde linja her er en lineær funksjon med stigningstall a lik minus 1 og en konstantledd b lik 200. Og siden a-en stigningstallet er minus 1, så er det negativt. Det stemmer også med figuren, for vi ser at det er negativ stigning her nå. Altså, denne linja går nedover. Tilsvarende har vi for den blå her, nemlig at det er på formen f av x lik ax pluss b. Og i det tilfellet så er b-en lik koeffisienten foran variabelen x, som er minus 3 halve, husk på fortegnet. Og b-en vår er konstantleddet, som er bare 261. Og igjen så ser vi at a-en, koeffisienten foran variabelen, er negativ. Så det betyr at vi har negativ stigning her nå, den går nedover. Og til slutt, med den grønne, så ser vi at x2 lik 180 og så videre, det er på formen f av x er lik ax pluss b, og da er a-en lik minus 3 fjerdedeler, for det er koeffisienten som står foran variabelen x, og b-en er lik 180. Så da får vi altså dette resultatet til slutt, og da har vi plottet alle restriksjonene, alle tre, i en og samme figur. Rette linja. Og husk, vi er i første kvadrant, fordi at vi hadde også restriksjonene at x1 skal være større eller lik 0, og x2 skal være større eller lik 0. Så det betyr at det gir ikke noe mening å begynne å plotte der nede, for der er jo x2-en negativ, så det kan vi bare glemme. Og akkurat det samme her, vi trenger ikke å begynne å plotte oppover her, for i dette området her, så ser vi at der er altså x1 negativ her. Med andre ord, det er dette som blir svaret. I første kvadrant altså, så har vi da plottet alle restriksjonene i en og samme figur. Løsning C. Skraver, altså marker området i figuren som oppfyller alle restriksjoner. Og det er dette området som oppfyller alle restriksjoner. Det svarte skraverte. La oss se litt nærmere på dette, og la oss se på figuren uten restriksjoner, som ser slik ut. Og vi har tre restriksjoner. Det er den røde som er begrensningen fordi vi har begrenset antall pumper. Det er det blå som er begrensningen fordi vi har begrenset antall arbeidstimer. Og det er den grønne fordi vi har begrenset antall rør. Og da ser vi at i dette området, akkurat der, altså i dette området, så er det antall rør som setter begrensningen. Så ser vi at i det lille mellomområdet her, så er det en rød linje som setter begrensninger. Altså, det er antall pumper som setter begrensninger for denne kombinasjonen av x1 og x2. Og til slutt, i dette området, så er det altså den blå linja som setter begrensninger. Altså, det er antall arbeidstimer som setter begrensninger for denne, i dette området, for
for denne kombinasjonen av x1 og x2. Så da har vi svart på spørsmålet. Marker området i figuren som oppfyller alle restriksjonene, og det er det svarte skraverte området. Indiker alle hjørneløsninger, og da er det enkelt, for da ser vi at det er her med en hjørneløsning. Her er også et hjørne, for det er der du får liksom en knekk i det skraverte området. Da det går fra en restriksjon, en linje til en annen. Der er også en hjørneløsning, der er en hjørneløsning, og der er en hjørneløsning. Altså vi har totalt 1, 2, 3, 4, 5 hjørneløsninger her nå, i dette tilfellet. Så må vi se hvilken av dem som er den optimale, som maksimerer inntekten. Det skal vi se på om litt. Og da ser vi her at inntekten som funksjon av x1 og x2 er lik denne funksjonen. Og inntekten ved hjørneløsningene er da. La oss starte med den første, som er denne. Og da ser vi at det er å produsere 0 av x1 og 0 av type 2 x2. Og det gir 0 inntekt. Men det er fort, så det er et trivielt svar, men i dette tilfellet, men det er fortsatt en hjørneløsning, så vi må beregne alle 5. Så tar vi nummer 2, og da ser vi at x1 er 0, og x2 er 180. Det er ikke så enkelt å se, men det er ca. 180. Og når det blir grafisk, så blir det bare ca., men 180 er faktisk rett her. Og da tar vi 350 ganger 0. Fordi at x1 da er lik 0 i vårt tilfelle, pluss 300 ganger 180, jo fordi at x2 er 180, gir 54 000 kroner. Så er det nummer 3. Da ser vi at der er altså x1 og x2, den er lik, hvis vi ser det her, så er den 80, og så er den der, 120. Altså det er 80,120. Det betyr at x1 er 180, mens x2 er 120. x1 er 80, mens x2 er 120. Så da setter vi inn 80 for x1 og 120 for x2 og får 64 000. Så tar vi hjørnepunkt nummer 4, som er dette. Da ser vi at vi har x1 er 122. Det ser vi bare, det er litt vanskelig å se grafisk, men sånn cirka. Og så ser vi her at den her er 78. Som sagt, litt vanskelig å se grafisk, så det er greit at det er bare sånn noenlunde i nærheten, fordi at grafiske avlesninger kan være litt unøyaktig. Men da ser vi at x1 er 120 og x2 er 78, som gir 66.100 kroner i inntekt. Og til slutt så ser vi hjørneløsning nummer 5. Da har vi her 174, men da er det 0 av x2. Altså, vi har x1 lik 174 og x2 lik 0. Så det er den som er 174 og den er lik 0. Som gir 60.900 kroner. Da har vi regnet ut inntekten ved alle 5 hjørnepunkter. Og da ser vi også at det er denne som gir størst inntekt, 66.100. Med andre ord, det er det fjerde punktet, fjerde hjørnepunktet her, som er den optimale løsningen for vår bedrift. Altså, da skriver vi maksimal inntekt når vi produserer 122 varmtvannsberedere av type 1 og 78 varmtvannsberedere av type 2. Og for det tilfellet så er inntekten 66.100 kroner. Maksimal inntekt når man produserer 122 varmtvannsberedere av type 1 og 78 varmtvannsberedere av type 2. Inntekten blir da 66.100.
Det er konklusjonen. Og da ser vi at her har vi altså indikert alle hjørneløsninger, og da har vi også her skrevet på koordinatene, sånn som dette, sånn som dette, sånn som dette, og sånn som dette, på alle fem løsningene. Husk også at vi har x1, x2, det er sånn vi skriver det. Det betyr at når vi for eksempel har 80, 120, så betyr det at det er her x1, den første, er 80, og den andre, 120, det er x2, lik 120. Altså den første er x1, den, og den andre, den her, er altså 120, er x2-koordinaten.